Sjekk det været. Det har kommet en 15 centimeter, så jeg måtte ut igjen da. Det var helt strøkent her I går. Og så snødde det I natt. Så da var det bare ponny igjen da. Det godt jeg har noe fluid her. Lett tilgjengelig. Ja. Og så Trine da som passer på meg. Ser for seg. Ser at alt går riktig for seg. Minner meg på knotter jeg har glemt å trykke nå. Blinker nå. Snø eller ikke snø. Ha en super lørdag.